Kristi, jeg kroner deg, du skal alle ære ha. Skulle jeg glemme korsets vei, led meg til Golgata. Skulle jeg glemme Jesu død, glemme hans smerte, kamp og nød, glemme at han sitt blod utgjør, led meg til Golgata, led meg til haven hvor du stred, led meg til gravens fred. Sterke engler sendt fra Gud bevoktet ditt hvilested. Skulle jeg glemme Jesu død, glemme hans smerte, kamp og nød, glemme at han sitt blod led meg til Golgata. Gjør meg villig, Jesus kjær, villig å korset ta. Lidelsens gåte du meg lær, led meg til Golgata. Skulle jeg glemme Jesu død, glemme hans smerte, kamp og nød, glemme at han sitt blod utgjød, led meg til Golgata. Da skal vi fortsette med å be for dette møtet og takke for denne gaven som er kommet inn, som er gitt. Og det er velsignet godt, må jeg si for min egen del, når jeg får lov til å være med og gi til noe jeg har tro for, kan være til hjelp både for meg selv og andre. Da blir det så lett å gi, ikke sant? Vi skal takke Gud for denne gaven og be om at det må bli til velsignelse. Ja, Herre Jesus, det er bare du som kan bringe noe som helst til velsignelse. Det ligger ikke i menneskers makt. Om vi finner på alle mulige ting, så kan det ikke bli velsignelse ut av det, uten at du, Herre Jesus, griper inn og gjør din gjerning. Takk for disse gavene som er kommet inn. Takk for den uendelige rikdom som du har gitt oss del i når du ga oss del i deg, Herre. I ditt evangelium, i ditt blod, i din hellighet og salighet og rettferdighet. Og så får vi lov til å være med og gi noe tilbake. Det blir så smått i forhold, men du tar disse små ting, og så gjør du store ting ut av det. Herre, takk for troen på ditt navn. Så ber vi deg for dette møtet her, at du ved din hellige ånd må levendegjøre dette ordet for ditt navns skyld. Amen. Jeg skal lese fra Hebreerne 2. Og det er så merkelig dette her med troen. Altså,
Når vi hører om ting I Guds ord som gjelder oss som troende, så vi så snare til å kjenne etter om vi har dette som Guds ord sier at vi har. Og der går vi så feil, alltid. Han sier at han bor I vårt hjerte. Tatt bolig der, hos deg som har tatt din tilflukt av ham. Han bor I ditt hjerte. Kristi ånd har tatt bolig I deg. Den hellige ånd I deg, du et tempel for den hellige ånd, og så videre. Slik taler altså Guds ord på mange måter om den troendes tilstand, og hvordan det egentlig fatt med deg som har tatt din tilflukt I Jesus. Men hva skjer så ofte da? Jo, da begynner du å se på deg selv om du virkelig har disse ting. Jeg må vel kunne kjenne det på en eller annen måte, eller liksom registrere dette som Guds ord taler om. Men da kommer altså Guds ord til oss så enkelt og så klart og så greit og sier at vi lever I troen, ikke I beskuelse. Men du skal altså få lov til å tro dette. Og det det som senker oss ned I grøfta igjen og igjen så ofte, tror I alle fall jeg da. For det står for min egen regning, men jeg tror det. At vi regner altså ikke med det som Guds ord forkynner oss. At det en virkelighet altså. Vi hadde vel trodd det hvis vi kjente det, og opplevde det og så videre, men nå sier Guds ord at det sånn, og så skal vi altså få lov til å tro det da. Slik det. Og da begynner det å bli salig å være en kristen, ikke sant? Når du får lov til å tro alle disse store ting som Guds ord forkynner om det å være en Jesu Kristi venn og en Jesu Kristi brud, da blir det salig å vandre som en trone. Om du så bare ser synd og elendighet hos deg. Jeg skal lese fra det 10. verset der I Jesu navn. Og der står det slik. Da han førte mange barn til herlighet, sømmet det seg for ham, som alt til for og alt til ved, og fullende deres frelseshøvding gjennom lidelser. For både han som helliggjør og de som blir helliggjort alle av en. Derfor skammer han seg ikke ved å kalle dem brødre. Han sier, jeg vil kunngjøre ditt navn for mine brødre. Midt I menigheten vil jeg lovsynge deg. Og igjen, jeg vil sette min lit til ham. Og igjen, se her jeg og de barn Gud har gitt meg. Amen. Hva en kristen? Eller hvem en kristen? Og til det kan du sikkert svares på veldig mange måter, altså hvordan du vinkler det inn. Men svaret vil alltid peke på det ene og det samme. Og denne gang så skal vi la svaret lyde slik. Det en som blitt fornøyd. Det en som blitt tilfreds med det samme som Gud fornøyd eller tilfreds med. Det rett og slett en som blitt enig med Faderen, altså I synet på Jesus. Hvem han for Gud, og hvem han for menneske. Det rett og slett å bli fornøyd med Herre Jesus Kristus. Et menneske som går omkring og ikke fornøyd med Jesus, jo ingen kristen. Det skilles på. Profeten Daniel han sier flere ganger I sin ydmyke bønn til Herren, vi var jo inne på det, noe av det her I går, så sier han vi må skamme oss. Og Daniel var jo ikke den som sa noe det ikke var hold I, vet du. Det sant det når vi ser på oss selv og våre gjerninger. Det nettopp det vi må. Jeg slår mitt øye skamfullt ned, heter en av disse sangene vi synger på bedehuset. Det altså den visse død for det åndelige liv om vi kommer bort fra denne erkjennelse. Og jeg taler altså da om erkjennelse. Altså noe du lever I og deg bevisst. Ikke bare som noe du henter fram når det blir aktuelt å forsvare deg at du har noe den rette lære du også. Nei, det altså tale om at du lever I sannheten. Dette blitt virkelighet for deg altså. Så når du stiller deg inn for Gud og sier det at forlat meg min skyld, så mener du det virkelig av hjertet. Fordi du vet at det sånn. Jeg står I skyld overfor Gud. Så til de grader at jeg går evig fortapt om ingen tar seg av denne skyld.
Det er sant. Det er virkelighet altså. Og det er virkelighet for deg, ikke sant? Det er jo ikke bare noe du mumler fram. Men så kommer dette forunderlige, også i denne teksten dukker ordet skam opp. Og hva er det? Men da hører vi altså om en som ikke skammer seg. Og hva er det han ikke skammer seg over? Eller rettere, hvem er det han ikke skammer seg over? Jo, du som har tatt din tilflukt til ham. Jeg håper til Gud at også du kunne få lov til å skrive deg dette inn i hjertet når du hører det altså. Han skammer seg ikke over å kalle deg bror. Du som har måttet ta din tilflukt til ham fordi du ikke ser deg noen annen utvei. Bror, skammer seg ikke over å kalle deg det. Om ikke alltid du og jeg er hele og fulle i det vi sier, så er i alle fall Jesus det. For ved troen har han altså lagt noe ned i deg som han kjenner som sitt eget. Det vil si altså noe som er av Gud. Jeg husker for, det begynner å bli mange år siden, jeg var inne hos Anne Smeen bort på Varhaug. En del av dere kjenner til ham. Og så begynte han å prate, og når han pratet så hadde han gjerne noe viktig å si. Og så tar han for seg Adam og Eva. Da alle disse dyra ble ført fram for Adam, han ga dem navn, men han, de var jo ikke som han. Det var jo noe annet. Det var skapninger som ikke var like ham. Men så gjør Gud dette forunderlig, han lar denne søvnen komme på Adam, tar et ribbein og skaper kvinnen, ikke sant? Og så fører han kvinnen til Adam. Og hva sier Adam da? Dette er ben av mine ben, og dette er kjøtt av mitt kjøtt, sier han. Han kjente altså igjen sitt eget. Slik kjenner også Jesus igjen sin brud, han tar altså ikke feil. Dette er av meg, dette er av min ånd. Denne hører meg til. Og så tar vi dette store altså i munnen og sier at vi er blitt ham like. Vi er blitt som ham, for Gud. Det som er det svære. Her har vi altså noe som du og jeg skal få lov til å regne med, fordi Guds ord sier at slik er det. Men hva gjør vi altså i vår dårskap? Vi se på oss selv og sier at det kan da umulig være sant om en som meg, som faller gang på gang og er så full av slags uumskhet. Det kan da umulig være tilfelle at Gud regner meg like som Jesus. Men hva sier ordet? Jo, slik er det. Og det skal du altså få lov til å regne med. Ja, det ser jeg ikke, sier du, ikke sant? Når jeg ser på meg selv i lys av Gud og hellighet og himmel og lignende, så må jeg jo tvert imot skamme meg. Ja, det er vel skjult for deg altså, men det er ikke skjult for ham. Du som ikke ser deg noen annen råd for ditt liv, for din frelse, for din salighet, enn hva Gud i sin nåde har gitt deg i Jesus Kristus, hører du, du helliggjøres, leste vi her. Ikke at du gjør slik og slik og arbeider så veldig på dette, det hindrer deg tvert imot. Men dersom du lever i sannhet med Jesus, fordi du ikke har noe annet håp, så helliggjøres du. Du vokser i nåde og kjennskap, sier ordet. Det er nødt til å være slik, fordi det er Gud som handler i dette altså. Og hør nå hva som sies om deg som er i dette. Det leste vi nettopp i teksten. For både han som helliggjør og de som helliggjøres er alle av en. Det er svære ting altså. Du er av Gud. Og det er du kalt til å tro. Ja. Derfor står det videre. Skammer han seg ikke ord? Eller søster? Her er det ikke noe som gjelder for det ene kjønn og ikke for noe annet for det annet, vet du. Gud har gitt oss forskjellige oppgaver i livet, det er så, men i forhold til ham så står vi likt. Det må jeg klare over.
Vi leser Paulus' ord i Galaterne 3:28 i den sammenheng. Her ikke jøde eller greker. Her ikke trell eller fri. Her ikke mann og kvinne. For dere alle en i Kristus Jesus. Du må bare få lov til å suge det til deg, du altså. Hva kjønn du så av. Men hvordan kan jeg være helt sikker på at jeg i denne stillingen innenfor Gud? Hvordan kan du være sikker på det? La oss bare stille dette spørsmålet. Kom Jesus for å frelse syndere? Du vet, det noen kalvinisterne og disse her borte i Skottland, de har jo denne lære at man har utvalgt på forhånd både til frelse og fortapelse. Forferdelig lære selvfølgelig. Men likevel så var det jo noen kloke blant dem også. Og det var en som var så anfektet av det. Og så kommer til en av disse prestene, og så spør han om disse tingene, og så sier presten at det du skal være opptatt med, ikke om du har utvalgt av Gud, sa han, men du skal være opptatt med, når det står at Jesus kom for å frelse syndere, så skal du være opptatt med om du en av dem. Har du bruk for han? Ja. Til og med han kunne veilede, altså inn til troens grunn og hvile hos Jesus. Ja. Du en synder som har bruk for dette? Kom han for å frelse syndere? Har han sonet all verdens synd? Har han det? Jeg husker jeg gikk på møter i mange år, jeg vet akkurat hvor jeg skal gå for å gå på lignende møter i dag. Hvor du gikk ut døra etter hvert eneste møte med dette på nakken, altså du må ikke være så sikker. Du må bare ikke være så sikker. Og jeg tenker meg selv i all verden hva det ikke skal være så sikker på. Det at Jesus ikke har sonet min synd fullt ut, skal jeg ikke være sikker på det? At han har sonet all verdens synd, og dermed også for min, skal jeg ikke være sikker på det? Hva det de kaller folk til? Jesus har jo kommet for at du skal være sikker på det. Han er kommet for å gi deg frelsesvisshet, for gleden i Herren er deres styrke. Han sier da ikke dette budskapet for at vi skulle tvile på det. Nei, han gjør ikke det. Det også dette som vi kaller den objektive siden ved det, ikke sant? Gud har selv forkynt deg dette. Men så det også en subjektiv side som viser seg i dette. Jeg kan ikke si et rosende ord om min kristendom. Det vil si om mitt liv som kristen. For det så fullt av synd og mangler, men en ting vet jeg kan ikke miste Jesus. Hvem har virket det, mon tro? Hvem har gjort at jeg blitt slik? Jeg levde et liv da jeg hverken brydde meg om Jesus eller Gud eller noe annet. Jeg gjorde akkurat det jeg ville og hadde lyst til. Og så begynner Herren å røre ved et menneske og dra det inn under forkynnelsen og hørelsen. Og så arbeider han med dette mennesket inntil det snudd alldeles om. Ja. Synda vil jeg gjerne være kvitt en gang for alle, men Jesus vil jeg gjerne ha en gang for alle, ikke sant? Du vet vel svaret hvem som har virket dette? Når du må si meg til frelse, intet vet, uten deg, Guds lam, enig din rettferdighet, skjules all min skam. Det ikke noe annet sted jeg vet at dette har vært et oppgjør med. Og som Gud sier oss i den gamle pakt, det gamle testamentet, det ingen annen Gud som frelser, sier han. Det bare hos meg det frelse. Det også bare i dette korset der nede på Golgata, at det frelse for meg og deg. Det må du høre, altså. Uansett hvordan det står til med deg nå, hvordan du føler deg, hør det. Om du kald som en istapp, om du urolig og anfekta, om du bare ser synd og elendighet, så må du altså høre Guds ord. Din frelse fullbrakt på det korset der nede på Golgata. For der sonte han all verdens synd. Ja. Ja, men jeg ikke ser dette heller, hva da? Da står ennå hans frelse fast.
Da står en av oss, tenk om dette bare stod fast hver gang jeg virkelig trodde det, og virkelig så det og alt det der. Og det så salig når Gud åpenbar evangeliet for hjertet, altså. Jeg kan jo nevne en gang oppe i Trøndelag, jeg fikk sånn glimt inn i evangeliet, jeg gikk i 14 dager, og jeg kunne sagt jeg var syndfri, altså jeg gikk på sånne puter. Men altså, jeg kom da ned igjen. Ja. Ikke sant? Men da stod det også fast. Ja. Og da husker jeg leste, det var da jeg leste i Olav Wallens, en av bøkene til Olav Wallens Senstad, så sier han det at vi så på jakt etter den første opplevelse, liksom, da vi liksom fikk tro evangeliet og sånn. Så sier han, du skal være klar over det at det du opplevde, eventuelt opplevde den gangen, det står fast også i dag. Men det jo det samme i dag, når du ikke kjenner noen ting. Det han har gjort for deg, altså, det det som sånn å gjøre, at du og jeg får høre på en slik måte at ånden får levende gjøre dette for deg. Og du skjønner, det bare en gnist av håp som knyttet til Jesus du frelst. Ja. Hvis det bare får lyse for deg. Ja. Jeg har vel ganske ofte brukt dette her bildet på denne store fotballarenaen. De har jo sånne kjempearenaer i dag, vet du. Kan du tenke en overbygd, og så den helt slokt ut alt lys. Så står du midt oppe der i det stummende mørket. Hvordan skal du finne veien ut? Er det noen vei ut herifra? Og så er det lite av dør som står på gløtt langt der nede. Så ser du lyset siver inn. Ja, der visst en utgang. Og så begynner du å gå etter det lyset. Ja, det utgangen. Du allerede frelst og funnet lyset. Det lyser for deg. Hvor stort det spiller ingen rolle. Det utgangen. Det en som har satt opp døra for deg der nede. Du ser dette lille lyset. Skjønner du? I håp vi frelst, står det. Og så gjør vi dette her etter noen sånne veldige greier. Vi må regne reformatoren selv for å komme til himlen, liksom. Vi må forstå alt det Luther forstod. Da kan du være så trygg, altså. Det langt derifra. Vi har denne skatt i leirkar, skriver apostelen i 2. Korintier 4:7. Ja, det skal være sant, det har du vel erfart etter hvert. Det jo nettopp sånn det Når vi skal se på oss selv for å finne noe der, ja, så det leirkar vi ser, vet du. I hvilket skatten skjult til stede. Men Gud ser altså skatten. Han ser altså det som av ham. Det meningen at du skal tro dette her, forstår du, for det virkelighet som vi har vært inne på. Du skal ikke tro det du ser, noe du eventuelt skulle finne i deg selv, men det som ordet forkynner deg, for det det som virkelighet. Det mer virkelig, forstår du, enn alt det vi ser og holder for virkelighet. Du som sitter her nå i kveld og kjenner deg igjen i denne tilflukten til frelseren, det sant, jeg har det sånn, jeg, det eneste håp jeg har, du av Gud. Ja. Blir du håmodig å tenke sånn, langt derifra? Ikke hvis du lever med Gud i dette? Det i ham jeg har det. I meg selv jeg intet, og ikke vært et ord i denne sammenheng. Men jeg har det i ham. Det Gud har gitt meg, det må du ikke la noen rive fra deg, altså, sier Herren. Vokt at ingen tar din krone. Det det mange som ute etter i dag. Nettopp det å ta din krone. Ta selve evangeliet fra deg, altså. De kommer så åndelig at det renner av dem, ikke sant? Kjærlige og gode og har store nådegaver og store opplevelser med Gud og bare kom her og gjør sånn og sånn, så det blir en av oss. Nei. Det ikke der det De vil ta din krone. De vil flytte deg over på noe annet, altså, enn dette.
Noe du kan finne i deg selv etter hvert. Du skal altså få lov til å gå ut fra dette møtet også i kveld og tro det fullt ut uten skygge av tvil. For legg merke til det jeg sier nå, for jeg, det altså dette som ordet til oss. Hvorfor skal du få gå ut herfra og tro det uten skygge av tvil? Jo, fordi det ingen tvil i ordet. Gud hjelp oss altså. Det jo deg tvilen her. Det ingen tvil i ordet. Legg merke til hvordan apostelen taler så ofte. Jeg fullt viss på, sier han. At han som begynte en god gjerning i dere, han skal også fullføre den inn til Jesu Krist i dag. Det sier apostelen som i den grad har hatt med Gud å gjøre og sendt ut med dette veldige budskapet til hedningene og sier jeg fullt viss på. At han som begynte en god gjerning, han skal fullføre den. Men du som ser på deg selv og synes det har blitt så fint etter hvert dette leirkaret, du har kommet svært på avvei altså. Du som finner noe ved dette, det ikke leirkaret som skal bli fint, forstår du. Det det som lagt ned i det, som en dag skal bryte frem og vise hvem det av. For det skal komme en dag da vi skal se det. Når Kristus, vårt liv, åpenbares, da skal også dere åpenbares med ham i herlighet. Men legg merke til hvem som var deres liv. Kristus. Vi skal lese fra Paulus' brev til sin venn og medarbeider for evangeliet, som han kaller ham, Timotheus. Derfor det også jeg lider dette. Og en lidelse det å være en apostel. I dag så kommer jo fra Amerika og greier så store apostler, de vil gjerne være apostler. Det ikke mye lidelse, du ser. Derfor det også jeg lider dette, men jeg skammer meg ikke ved det, for jeg vet hvem jeg tror på, og jeg er viss på. Hør du dette her? Var det det at Paulus var en sånn stor troskjempe? Nei. Men han trodde på ordet altså, for ordet hadde sagt det. Derfor kunne han si jeg viss på at han er mektig til å bevare den skatt som jeg med trodde meg til dagen kommer. Tenk på det som da Terje var inne på til å begynne med å ta vare på. Så blir vi jo urolig, ikke sant? Og liksom ligger det ansvaret på meg, ikke sant? Hør hva han sier her. Jeg er viss på at han er mektig til å bevare den skatt som jeg betrodde meg til dagen kommer. Han er mektig til å bevare den skatt. Det denne skatten som avgjørende, at du ikke mister den, at du ikke blir ført bort fra den ved fremmed lære, altså. Men at du blir værende i denne skatten han har gitt deg. Han er åpenbart for deg. Da lærte deg Jesus å kjenne. Og i samme tråd skriver han videre til denne sin venn, ta vare på den fagre skatt som betrodd deg ved den hellige ånd som bor i oss. Altså med det samme kan det høres ut som om det Timoteus oppgave å bevare denne skatten, men så kommer alt dette frigjørende for oss ved den hellige ånd som bor i oss. Likevel så indikerer dette at vi ikke uten skyld om vi mister denne skatten, om vi lar oss forføre. Det en alvorlig side ved det altså. Se til, sier Jesus, at ingen fører dere vil. Se du til. I dag så lever vi veldig mye sånn at det liksom ikke en fare. Det ikke noen fare, selvfølgelig vi kristne. Om vi går her og hører og der og hører og sånn, det spiller ingen rolle. Det, de har vel noe godt å bringe de også. Og det ikke så farlig. Se til at ingen forfører det, sier han. Det farlig. Hold deg nær til ham. Vær fornøyd med Jesus alene. Vær fornøyd med evangeliet. Vær fornøyd med blodet. Vær fornøyd med korset. Med andre ord, vær fornøyd med det Faderen er fornøyd med. Han tok imot dette verket, forstår du, denne Jesu gjerning på jord. Derfor tar han også imot deg som kommer til ham på dette verkets grunn. Det vil si å komme i Jesu navn det.
I det 12. verset her mot slutten da, så leser vi, han sier, «Jeg vil kunngjøre ditt navn for mine brødre. Midt i menigheten vil jeg lovsynge deg.» Det er hentet direkte fra salme 22, det 23. verset her, så leser du ordet det samme. Det vil si at det samme person som taler. Og vi hører fra den korsfestede i salme 22, «Jeg vil kunngjøre ditt navn for mine brødre. Midt i menigheten vil jeg lovprise deg.» Jeg vil kunngjøre ditt navn. Med andre ord, jeg vil gjøre ditt navn kjent. Jeg vil åpenbare det. Jeg vil åpenbare for mennesker hvem du er og hvordan du er, så de skal kjenne deg i sannhet. Disse herre som ble blinde på fallets dag. De som ikke lenger kunne finne hjem fordi de ikke kunne forstå og fatte hvordan Gud var. Og hvordan Gud er i sin nåde og barmhjertighet. Disse som ber til stokk og stein, og som bærer frem sine offer. Ja. Jeg skal lære dem deg å kjenne. Er det Jesus har kommet til jord for. For at du skal våge det å nærme deg Gud. Og komme tilbake til han. Det var dette Jesus kom til jord for å gjøre. Og det har vel skjedd i livet ditt, ikke sant? At du ved evangeliet har fått fatte denne tillit til Gud. At du tør å komme til ham. Han sier jo også nettopp dette i denne såkalte ypperste prestelige bønn, Johannes 17. «Jeg har åpenbart ditt navn for de mennesker du ga meg verden. De var dine, og du ga dem til meg, og de har holdt ditt ord.» Her sier Jesus at han har gjort nettopp det han kom hit for. Og han sier nettopp det samme som vi leser i teksten vår, hvor vi leste, «Se, her er jeg og de barn Gud har gitt meg.» De er av Gud, gitt til Jesus som en gave. Og hva leser vi om dem i Johannes 17? Merk deg det, for det er viktig om du ikke igjen skal havne inn under dette som skriften kaller for trelldommens åk. Du kjenner vel til det? «Og de har holdt ditt ord.» Eller bud. Og hva er budet, min venn? Jesus sier det klart i en samtale med gjerninger de skulle gjøre for å tekkes Gud. Og da svarer Jesus noe veldig, veldig underlig for oss mennesker. Jesus svarte og sa til dem, «Dette er Guds gjerning, at dere skal tro på ham som han har sendt.» Han sier ikke engang at det er vår gjerning, eller noe Gud skal hjelpe oss til. Men det er Guds gjerning. Dette er Guds gjerning. Altså du som sitter her i kveld og tror på den Herre Jesus, du som sitter her og har tatt din tilflukt av ham, det er Guds gjerning. Du har ikke noe å rose deg av, altså. Hverken for Gud eller mennesker når det gjelder dette. Det er en Guds gjerning du har fått det. Gud har gjort det til tross for deg. Det var vel han Åkus oppe i Byggland som sa det at det er ikke min skyld at jeg er en kristen, sa han. Og det er sant altså. Tenk om det stod til oss å finne ut av dette her. Nei, vi var hjelpeløse, vi var blinde, vi var døde, står det. I våre synder og overtredelser. Vi kunne ikke finne ut av dette her. Det er ikke noen menneske som kan det. Men i sin nåde har altså Gud rakt ut sin hånd, og så har han grepet tak i deg. Og så har han gitt deg til Jesus, som en gave. Og så leste vi om Jesus da, som sier at jeg skammer meg ikke over å kalle disse brødre. Det skal vi få lov til å tro, folk. Ja, du tror det ikke når du ser på deg selv, er det sant. Men du tror det vel når du hører ordet. For det står fast. Det er ingen tvil der. Her står som sagt altså ikke engang at det er din gjerning dette, men det er Guds. Så vil jeg bare spørre deg til slutt, altså ser du nå hva du skal være tilfreds med? Gjør du det? Forhåpentligvis så gjør du det. Og det er trygt, og det er sikkert, og det er ikke noe å være redd for. For det er det som er det skrekkelige med oss mennesker, skjønner i vår loviskhet, i vår fallende natur, så er vi redd for Gud.
Og så kan vi ikke tro det akkurat som sønnen til Dagfinn sa her, at det jo for godt å være sant, at det sånn. Ja. Det liksom så skummelt det her med evangeliet, ikke sant? Ja. Det må jo være noe mer kjøtt på det liksom. Og det vil jo si at det vi som må bidra, det langt derifra. Gud har gjort verket alene, han. Og det gjorde han I sin sønn Jesus Kristus. Og så har han holdt ham fram for oss. Han sier det, Paulus, han forkynte for hedningene. Jeg har malt Jesus Kristus for deres øyne som korsfestet. Derfor virket den hellige ånden I menigheten, sier han I Galaterne. For han forkynte troens ord. Ikke farlig. Nei, det farlig å la det være. For da går vi tapt. Ja. Herre Jesus, vi takker deg for dette forunderlige budskap som vi har fått lov til å tro. Får lov til å glede oss I, og midt I alle våre vanskeligheter og prøvelser og alt, så har vi liksom en fred. Det noe du har gjort. Det noe forunderlig. Vi får alltid lov til å tro dette, uansett hvordan det står til med oss. Det takker og priser vi deg for. Dette fjellet som du har grunnlagt, denne grunnvoll som du alene har lagt for vår frelse. Det forunderlig, og vi takker deg for det. Amen. Alle mine synder som jeg har gjort mot ham, det båret ut av verden, av deg han ser dem aldri mer, de sank I glemselens hav, og ære halleluja, de står ei Øst fra vesten, så langt som syd fra nord, synden fra meg fjernet, det sier Herrens ord. Nu hviler jeg I blodet, og bygger på hans ord. Jeg går til Bibelordet, som til Et dekket bord, og det særlig ordet om Jesu kjærlighet, som gjør det så troverdig, og gir slik hjertefred. Lammets bryllupsnadeverd I paradis hos Gud. Vi da skal bli ham like og se ham som han og takke ham for korset og hva han vant oss der. Livet Kristus ja. Og døden en vinning og det har vi vært minnet om I dag og det har tonet I meg I dag for meg livet Kristus ja livet Kristus ja døden en vinning ja så må jeg dø da Ja, det ikke godt? Det ikke velsignet? Skal få slippe? Ja. Du skal få slippe. Ja. Det vår velsignet godt for meg disse dagene. Både høyre, tal og sang. Jeg fryder meg. Det må jeg si, altså. Slutt, Jesus min.
Nå får jeg hvile ut, Jesus er min. Lenge jeg forsto rett, akte Jesu blod. Han har min sak gjort god, nå er han min. Min lengsels Jesus er min. Det er så godt, så godt. Jesus er min. Vel har jeg daglig brist, men byrden har jeg mist. For den tok Jesus Krist, og han. Nå jeg forstår Guds råd, Jesus er min. Vi frelses ved hans nåd, Jesus er min. Han er min salighet, nå og i evighet. Hviler min fred på det. Jesus er min. Ved hvert et åndedrag, Jesus er min. Velkommen dommedag, Jesus er min. Velkommen evighet, nå har jeg sett. Salighet, Jesus er min. Her og i paradis, Jesus er min. Lammet er verd all pris, Jesus er min. Jesus er